utslitne votten er funnet i jorda der byen Oslo lå i mellomalderen. Votten ser i grunnen ut som votter flest gjør i våre dager, men han er ikke laget på den måten vi er vant med. Denne votten er ikke strikket med fem pinner, sneiser eller spøter. Han er bunden med en nål. Han har ikke vært et strikketøy eller en spit, men en bunding. Helt i våre dager har det vært bunde votter og andre plagg som høvde for den framgangsmåten. I museet våre finnes flere dømer på bundne votter, sokker og lodder, og bundne mjølkesiler finnes det også mange dømer på. Strikking, hekling og hakking har tatt over, slik at det nå er bare noen ganske få som kjenner framgangsmåten i nålebindinga. Men det er ikke lenge siden til dømes strikkinga var ukjent enkelte steder. Den gamle arbeidsmåten hette binding, men da strikkinga kom, gikk de somme steder over til å bruke den gamle nemninga om den nye arbeidsmåten. Og for at det ikke skal bli forveksling, kaller vi de for den gamle måten for nålebinding, av den grunn at det karakteristiske er bruken av nåla. Her skal vi se hvordan en lodde blir laget. I Åseral er en lodde en tjukk, solid tåhette, som til ganske nylig var mye brukt ved utarbeid om vinteren. Gyro Tveitstøl i Åseral bruker geiteragg når hun binder lodder. Hun blander ragget med ull med han opp til for å få spunnet tråden og for å gjøre han sterkere. Andre steder i landet har en laget slike plagg av ren ull, men det finnes også laget av bare kurumpehår. Dette siste materialet var særlig vel skikket til bruk i mye vete, og at de får ellers nytta særlig i mjølkesiler. Tråden, totten, blir spunnen tjukkere enn vanlig ulltråd, men ellers er det ikke noe spesielt med han. Han er korke løsere eller hardere tvinnet. Bindingstråden skal være nok så tjukk. Han blir derfor firelagd, tvinnla ihop av fire totter. Selve bindinga tar til med å lage noen lykker som en så kan tre tråden igjennom, etter et visst system, slik at det stadig lager seg nye lykker. En kan si at det blir laget knuter eller knopp, som ikke blir dregne helt til. Nåla er oftast laget av bein, men finnes også i tre og metall. Hun er mye tjukkere enn vanlige synåler. For hvert sting må gyro passe på å måte lykkene høvelig til, slik at plagget blir passelig fast. Gyro skal gjøre en lodde som er noe tverr fremme. Hun legger de for opp et høvelig langt stykke før hun snur og begynner på en omgang. For hver ny lykke hefter hun nå tråden inn i kanten av det bandet eller den omgangen hun har bundet før.
Siden Gyro ser om han med nål, må hun stadig dra hele tråden igjennom lykkene. Det er en praktisk grense for hvor lang tråd hun kan arbeide med, og når den trygt lyt hun skjøyta. Hun fester da enden, trer en ny tråd i nåla, fester den og held fram med bindinga. Det er brysomt å feste endene, så hun bruker så lang tråd som mulig, minst et par famnar. Bindinga skiller seg ut ifra strikking og hekling nettopp med denne sauminga, skjøytinga og stadig nye trådlengder. I strikking, hekling og hakking arbeider en med en tråd uten å dele han opp. En kunne kalle det en endeløs tråd. Av denne tråden dreger en bare en liten lykke igjennom, og den blir sikret eller lest med nye lykker. Når en tråd i et slikt strikka eller hekla plagg blir sliten av, fører det som regel til at flere lykker mister feste og retter seg ut. Det rakner. Dersom plagget ikke er godt ihoptøft, kan det raskt lage seg et hål kring en enkelt avsliten tråd. I bindinga derimot vil ikke en avsliten tråd føre til en slik oppløsning. Bundingen rakner ikke, og de får mer slitesterk. På samme måten som når en strikker eller hekler, må Gyro legge ut for å få rett form på lodden. Av og til hefter hun tråden to ganger i samme lykke, og får på den måten flere lykker i omgangen. Når lodden er lang nok, går hun over til å lage et øyre til feste for bandet. Hun binder noen ekstra lykker som hun gjør høvelig store til øyre. For at trådene i øyre ikke skal gnages av når lodden er i bruk, blir de kledde med tette knapphålsting, eller halvstikk om en vil.
To øre må det være, ett på hver side, slik at lodden kan festes forsvarlig. Loddene skal trekkes utenpå støvelen og snøres fast. De varmer godt, og særlig på ski var de gode å ha. Før de moderne skibindingene kom, medan de bare hadde tåbanen i skiene, var loddene på en måte en del av skibindinga. Når de hadde formet seg etter tåbanen, satt skiene tålet godt på. Selv lodden er nå ferdig. Bare bandet vantar. Dette snur Gyro for hand. Hun gir trådene en ekstra tvinn slik at bandet skal bli fast og sterkt. Det ferdige snudde bandet blir knytt inn i det ene øret, og så lodden ferdig til å prøves. En klapp framme i tåa for å få lodden godt på, og så skal han bindes fast på en spesiell måte. Nå vil foten holde seg god og varm, og en vil kunne stå støtt på skiene. Kari Årnes i Gvarv i Telemark skal binde votter for mannen sin. Det er arbeidsvotter som han skal bruke i skogen. Kari begynner bindinga framme i smalenden, liksom Gyro gjorde med sin lodde. Men Kari vil at votten skal være jamt avrunda, ikke tverr. Derfor begynner hun straks på en omgang. For at ikke bundingen skal bli for liten til å holde i, binder hun først en liten ring. Denne må senere snøre ihop med en tråd. Hun bruker en femlagd ulltråd, men den er likevel mye tynnere enn den raggetråden Gyro spann til sine lodder. Med ren ull og tynnere tråd får Karis bunding en helt annen karakter enn raggelodden. Plagget blir tynnere og mjukere, og lykkene i bindinga mindre. Kari binder også på en annen måte enn Gyro, slik at trådgangen og lykkene blir noe annerledes. Hun har lært bindinga i oppveksten av en gammel kone i Sauland, og hun kjenner ikke til noen annen måte å gjøre det på. Hun kaller det nålebandsbinding for å holde det ut ifra strikking som hun kaller binding. De bundne kledeplaggene som finnes fra ymse kanter av landet syner en også stor variasjon i måten lykkene er tredde. Men i hovedtrekka er det den samme teknikken vi har alle steder, både her i Norge og i andre land der nålebindinga er eller har vært kjent. Kari knytter ihop trådendene når hun skjøter, ikke som Gyro, som fester endene i bundingen.
For å få rett form på votten må Kari øke lykketallet. Det gjør hun med å binde to ganger i samme lykke. Det er vanskelig å øke jevnt, for det er ikke råd å telle masker som i et strikketøy. Hun øker helst i hver side, særlig mot slutten. For tommelen sparer hun ut ei spalte på den måten at hun ikke hefter lykkene inn i den førre omgangen. Tommelen blir bunden særskilt. Hun binder den fra tjukkenden og avslutter i tuppen, altså den motsatte vegen av den hun brukte da hun batt sjølve votten. Nå må hun felle av for å få form på tommelen. Det gjør hun med å hoppe over to og to lykker i førre omgangen. Her er det også vanskelig å få til jevn felling, og hun passer på å felle på hver side først. Til slutt er omgangen så liten at hun ikke kan holde ham. Da trer hun tråden i en ring og dreger ihop omgangen og fester enden. På denne måten blir avslutningen av tommelen svært lik børjinga i tuppen på votten. Votten er bunden større enn han skal være, for han skal tøvast ihop så han blir varmere og sterkere. Denne votten skal tøvast bare lite grann. Kari tøver på vanlig måte med lunka såpevatten og tøvefjøl, eller tofslefjøl som det også heter. Her får votten den endelige forma og blir tett og fast. Kari forteller at far henne aldri ville ha noe annet enn bundne votter når han arbeider i skogen. Det samme mener mannen henne, som ellers har alle de mest moderne hjelperådene i arbeidet sitt. Votter som er strikket bare slites ut, rakner og går sund, medan ålebandsvottene holder en hel vinter i skogen uten at de trenger bøtast.